Den här han ser. Han Abel, hadde han temperament? Ble han fysisk når han var sint? Nei. Han var nu for det meste ute i naturen. Ja, når han ikke var hos ho der kvinnfolket sitt ifra Cataloma. Hvem var det? Tyra Lind. De hadde tenkt å fære. Ranne, flytte! Flytte! Du må dra nå. Finne ho Tura. Ed. Ja, hei, ja. Abel og Tyra Lind var visst kjæreste. Hvorfor visste vi ikke dette? Isak sa i hvert fall at de hadde tenkt å reise bort sammen. Ok. Ja. Ja, det er jo alvorlig. Ja, jeg tror at vi bør fokusere på å søke etter Tyra. Det har jo en helt klar sammenheng med Abel. Er det noe nytt om henne? Nei, det... Nå kan jo være i fare. Hedda, du og Dreier må dra til Cataloma og snakke med foreldrene, men vær forsiktig. Du vet jo hvordan det kan være der ute, va?